Hei dere, la oss lære litt norsk fra hverdagslivet mitt. Som dere hører, så er jeg forkjølet. Jeg er tett i nesa, i ørene, og jeg har også vondt i halsen. Altså, jeg har sår hals. Heldigvis har jeg ikke feber. Jeg er heller ikke kvalm. Kvalm er vi når vi føler at vi kommer til å kaste opp. Da skjer det ting i magen. Det beste jeg kan gjøre er å hvile og ta smertestillende. Det er paracetamol og Ibux. Hvis jeg får feber, så kan jeg også ta paracetamol og Ibux som febernedsettende medisiner. Så jeg håper at du har lært en del ord, og hør på disse setningene. Selv om jeg er syk, er jeg på jobb. En leddsetning med selv om, motsigende. Samme setning med adverb. Jeg er syk, likevel er jeg på jobb. Ha en strålende dag videre.